Ja, vi sitter her med en Asker-legende, Jon Hervik Karlsen. Ikke bare skiskytting på deg, Askekvinnen har vært en viktig del av ditt liv. Ja, jeg har jo vært speaker på Føyka på hjemmekampene til Asker, både fotballkvinner og fotballherrer i mange, mange år nå. Og jeg må jo si at jeg er litt lei meg inni meg at Asker-jentene forsvinner, i hvert fall A-laget til jentene da, at de forsvinner. Men sånn er jo livet. Men hvis du tenker da tilbake, for å gå litt tilbake i tid først, hva er de beste minnene dine med Askejentene? De har jo vunnet utrolig mye, men det er kanskje noe av spesielle minner likevel? Nei, jeg har veldig mange gode minner. Jeg har alltid syntes det har vært veldig moro å få lov å være speaker der borte på Føyka. Men det er jo klart, de aller beste og største minnene, det er jo cupfinalene som Asker-jentene har spilt, og spesielt de gangene de vant. De har jo 5 NM-titler og 6 seriemesterskap, som sikkert mange vet. Men når vi var da først på Ullevål og etter hvert på Bislett, men spesielt Ullevål, det var stort, og at Asker vant, og så var jeg så heldig å få være med på cupfinalefest på Grang etterpå, og det var stor stas. Alle var i festhumør, enten de vant finalen eller om de tapte finalen. For bare å komme til kvinnefinalen eller til finalen, det er jo stort. Og fotballjentene, de blir jo ikke gjort da vanligvis så veldig mye stas på. For det er jo helt klart at interessen for kvinnefotball her i Norge, den er betydelig mindre enn for fotball for menn. Så jeg har alltid syntes det har vært veldig hyggelig når det blir gjort stas på fotballjentene våre. Men den tiden, er det noen spesielle spillere du tenker på som har utmerket seg opp gjennom årene? Hvis du ser tilbake, altså du snakker 11 mesterskap her. Ja, nå har jo ikke jeg vært med på riktig alle. Men det er jo altså de litt senere årene da, så hadde vi jo jenter som Marianne Pettersen, Ragnhild Gulbrandsen, Kjersti Thun fremme i angrepet. Vi hadde landslagsmålvakten i en del år, og de siste årene så har vi jo også hatt, eller de aller siste etter at Ragnhild og Marianne ga seg i fjor, så har vi hatt også mange gode spillere. Men sånn som Melissa Wiik for eksempel, og Lise Klavenes, og jeg kunne nevne en masse navn, men for ikke å fornærme noen, så tror jeg stopper der. Det høres ut som vi er veldig heldige i Stabæk som har fått dette laget. Er det noen gode råd du vil gi oss med tanke på hvordan vi skal få dette til å bli en suksess på Nadderud? Ja, som jeg sa, interessen for kvinnefotball i Norge, den er jo betydelig mindre enn for herrefotball, dessverre. Så jeg håper jo inderlig at dere tar veldig godt vare på det. At dere kanskje lager noen arrangementer i forbindelse med hjemmekampene for eksempel, som kan trekke folk. For normalt har det jo ikke vært mer enn 150-200, kanskje 250 på hjemmekampene til Asker borte på Føyka, hvis det ikke har vært helt spesielle ting. Men kanskje lage et eller annet i den lyse, fine årstiden, arrangementer som trekker en del, inviterer skoleklasser, inviterer barn, som da er kanskje med noen aktiviteter som kan dra med seg foreldre og besteforeldre. Det er jo bestandig en suksess, hvis de kan få med foreldre og besteforeldre. Slik at det blir stemning, for det fortjener virkelig hjemme. For jeg har alltid syntes det har vært like morsomt å se på kvinnefotball som på fotball for menn. Det er jo spenningen som er det store. Som jeg ofte har sagt, at de mest spennende fotballkampene jeg har sett i mitt liv, det er da sønnen min spilte på småguttlaget og guttelaget til Asker. Og jeg sto på sidelinja, jeg må understreke, jeg var ikke noe sånn far som skjelte ut dommeren. Men det var jo de mest spennende kampene jeg har sett i mitt liv, for da hadde jeg virkelig et engasjement og et hjerte for det som skjedde ute på banen. Så jeg mener jo at det ikke først og fremst er kvalitet på spillet som avgjør engasjementet, men at du virkelig er med og har litt hjerte for det du ser på.
Hva skal til for å lokke deg til Nadderud? Kommer du til å dra på Nadderud og se på jentene spille i blått, selv om det river litt i sjela? Jeg tror ikke det. Kanskje ved helt spesielle anledninger, hvis de da skulle gå veldig, veldig langt i cupen for eksempel. Men jeg håper jo inderlig da, for Askers del, at de greier å bygge opp et nytt lag. De har jo et rekruttlag som vant tredje divisjon denne sesongen ganske suverent, spiller i andre divisjon neste år. Og jeg håper inderlig at det er krefter rundt det laget som kan være med å bygge opp et nytt lag, så kanskje om noen sesonger så blir det cupfinale mellom Stabæk og Asker i kvinnekøppen, og da skal jeg være med og heie. Da er du vel en selvskreven gjest på festen, og da sliter du vel nesten med hvem du skal heie på. Nei, det gjør du vel ikke. Nei, det gjør jeg ikke, men vi kan jo treffes på festen, så kan vi ha det hyggelig og moro allikevel. Ja, men da sier vi det. Tusen takk skal du ha, det var hyggelig at du stilte opp. Skjønner du nå, vi har fått oss noen helter, og de heltene vil alltid være blå. Liten og stor, vi har blitt ganske mange. Vi har krav, men nå skal vi opp og stå.